Hei! Visste du at Google Chrome nettleser har fått inn en innebygd QR-kodegenerator? Det har aldri vært så enkelt å lage QR-koder som linker til websider. Dette er praktisk hvis du skal få elevene dine, kursdeltakerne, studentene dine til raskt finne fram til en webside. Og hvis de har en digital dings som de kan ta en QR-kodeleser og ta bilde av QR-koden, så kommer de raskt til det stedet der du vil ha de. Nå skal jeg vise deg hvordan du gjør dette her i Google Chrome. Det er så enkelt som du er oppe på den websiden du ønsker å lage en QR-kodekobling til. Så klikker du deg inn i adresselinja. Da får du opp dette ikonet borte til høyre. Du klikker på dette ikonet for å opprette QR-kode for denne siden. Da kommer QR-koden opp. Du kan da trykke på knappen «Laste ned», og da får jeg ned, som jeg ser i Chrome her nå, laster ned et bilde. Og dette bildet kan du åpne, du kan lagre det, du kan kopiere det inn i et verktøy som jeg skal vise på slutten av denne videoen, for å dele dette her med elevene dine. Dette kan du gjøre i alle mulige tjenester der en webside er åpen. Så lenge websiden står i, så kommer dette ikonet fram opp til høyre med å lage QR-kode. Et tips, det er at hvis du er i et delt Word-dokument, så er det viktig på forhånd å gå bort og trykke på del, og så passe på å dele denne her med hele verden, og så trykke bruk før du eventuelt lager en kobling. For delingsdokumentet kan ofte være på denne måten at de ikke er tilgjengelige. Personlig så bruker jeg denne tjenesten mest til å dele presentasjonen min med mine studenter. Og det gjør jeg det på denne måten. Her er jeg online PowerPoint. Jeg har allerede delt presentasjonen som jeg viste i Word. Så går jeg opp på toppen her, trykker på adressen, trykker på ikonet for å generere QR-kode, trykker på last ned, så får jeg opp denne QR-kodegeneratoren. Jeg høyreklikker på bildet, velger at jeg skal kopiere bildet. Så går jeg inn i PowerPoint-presentasjonen min, der jeg alltid har denne QR-koden oppe i høyre vindu. Nå tar jeg Ctrl-V, og så får jeg opp QR-koden på skjermen, og da bare drar jeg den opp i hjørnet der han hører hjemme, og tilpasser denne her. Jeg pleier også å ha en side sånn at jeg er på en side 2, der det skal være enda tydeligere, som QR-koden skal være enda større, så jeg blåser den opp skikkelig sånn at den skal være tilgjengelig når kursdeltakeren min skal få tak i min presentasjon.